President, Høyre og jeg er i likhet med det store flertallet i samfunnet bekymret for et økende kroppspress blant barn og unge. Jeg vil trekke frem strategien for god psykisk helse Mestre hele livet, hvor regjeringen omtaler barn og unges bruk av sosiale medier. Det vil være naturlig at denne planen også viser til tiltak for barn og ungdom som gjør dem bedre rustet til å takle press, krav og forventninger fra omverdenen. Derfor støtter vi ikke forslaget om at det utarbeides en handlingsplan mot kroppspress, men står bak forslaget om at disse utfordringene tas med i den varslede opptrappingsplanen for barn og unges psykiske helse. Ungdommen i dag er førstegenerasjons digitalt innfødte, og store deler av deres hverdag leves og deles på sosiale medier. Med dette som bakgrunn mener vi at flere av tiltakene i representantforslaget er myntet på gårsdagen og ikke fremtiden. Vi har ikke troen på strengere reguleringer som kun når aktører som holder til i Norge og som markedsfører norske produkter via norske kanaler. Når det er sagt, så støtter vi forslaget om et forsterket tilsyn med usunn reklame som retter seg mot barn og unge. President, Forbrukertilsynet har påpekt at håndhevingen av markedsføring og reklame i dag ofte er en rundgang mellom ulike tilsyn og fagmyndigheter. I våre merknader har vi derfor anbefalt regjeringen å se på ansvarsfordeling mellom helsetilsyn, mattilsyn og forbrukertilsynet når det gjelder markedsføring av ulike tilbud om kosmetisk kirurgi, slankeprodukter og andre tilbud om tjenester som bygger opp under økt kroppspress. Kari Henriksen holdt et innlegg i den likestillingspolitiske debatten siste uke, der hun raljerte over at statsråden arrangerte rundebordskonferanser. Det må representanten selvfølgelig gjerne få gjøre, men jeg tror hun hadde hatt større utbytte av å være til stede. Jeg var selv med på å arrangere et miniseminar 16. mai i år, og i går deltok jeg på konferansen sammen med toppsjefer i bloggnettverk, influensere, redaktører, journalister, politikere og forskere, på initiativ fra statsråden. Kort oppsummert løftet de fleste frem holdninger, voksnes betydning og fokus på hva som læres bort i barnehager og på skoler. La meg også sitere noen ord fra VG-kommentaren til Morten Hegseth som var til stede i går. Helleland er nå den mest progressive politikeren på akkurat dette tema, og etter dagens møte ser det ut til at hun mener alvor. Først og fremst kan Helleland være ministeren som er med på å skifte kurs for en hel generasjon som nå sliter i hodene sine, mye på grunn av internets skjulte påvirkninger. President, det er i hjemmet, barnehagene og skolene at sunne holdninger i hovedsak utvikles og læres. Tidlig innsats for å styrke barns selvfølelse er nok noe av det viktigste vi må legge godt til rette for, slik at barn og unge kan ta selvstendige og gode valg og tør å stå imot usunt press. Foreningen Sex og Samfunn var på komiteens høring tydelig på akkurat dette og sa at skolen må legge til rette for å normalisere vårt forhold til kroppen. De skriver i sin uttalelse at vi alt har planer og strategier som bør være gode verktøy i arbeidet mot kroppspress. I flere måneder har eks-fotballspiller Mats Hansen diskutert med bloggere om kroppspress og kosmetiske operasjoner. Det har vært en debatt med klare fronter. Det sentrale spørsmålet er om bloggerne som skriver om egne kosmetiske operasjoner fremstår som usunne rollemodeller for unge, usikre jenter og gutter. Det er viktig at de og andre aktører med stor påvirkningskraft i sosiale medier tar et stort ansvar for den påvirkningen de har på unge. Derfor bør det etableres et samarbeid med bloggere, deres nettverk og annonsører, slik at det kan utarbeides mer forpliktende etiske retningslinjer på området. President, en av innlederne på vårt miniseminar var spesielt invitert for å snakke om kroppspress for unge gutter, og en av konklusjonene var at mange unge gutter i dag mangler mannlige rollemodeller. Derfor vil vi konkret oppfordre regjeringen til å intensivere arbeidet med å rekruttere menn til barnehageutdanningen som beskrevet i Jeløy-plattformen. Og et arbeid for å rekruttere menn til skolehelsetjenesten bør også gjennomføres, og i den sammenheng støtter vi det pågående arbeidet for å endre titlen fra dagens helsesøster. Sunn mat og trening er for de aller fleste gode tiltak som gir bedre fysikk og psykisk helse. Det er ikke noe galt i å ønske å gå ned i vekt eller å komme i bedre form, men det er en grunn til å ta det på alvor når det blir en alt overskyggende mani, og alt handler om å få nettopp en fin sommerkropp. Det beste er å være normal, og det er det vi sammen må normalisere.